Det er bra, Tai. French ball? Baris Pawa! Jævlig fin beliggenhet. Eller hva? Kom igjen. Skikkelig nå til, da. Ja! Det var... Kom igjen. Kom igjen. Ta det nå. Kom igjen! Kom igjen. Det er litt sånn, det er så digg, ass. Kom igjen, Tilo. Getcha! Kom! Kom igjen! Nå! Bokseren i 5 pluss. Det er god still, Tilo. Kom igjen, da, to chain! Rolig. Kom igjen nå. Ta igjen nå. Kom igjen. Kom igjen, Tilo. Kom an. Kom igjen. Kom igjen. Veldig bra. Kom igjen, rolig nå. Kom igjen, Tilo. Kjempebra. Kom an. Kom igjen nå. Kom igjen. Underklingene. Det er så jævla vått på benet. Kom igjen. Yes! Så du det der? Ja. Yes!